tannkremen. Jeg er veldig hvit i fjeset. Dette var ikke deilig. For å si det sånn. Nei, men... Ok, sølv litt på bordet. Det går helt fint. Trikken, og i dag har ikke mine egne armer. Nei. For det er litt mann bak meg. Hallo, folkens. Og jeg skal da bak i borti sånn. Nei! Da begynner vi med å... Vi begynner vel med å vaske... Eller ta og fikse håret. Jeg har jo fikset håret, så... Det er hår. Og jeg har så lyst til hjelp til. Ok, så smør vi det ut. Hjelp! Ok, vi tar litt fjes også. Det går helt fint. Ta litt og skrubber det inn i håret. Gjør litt hardt sånn at det kommer ordentlig inn i håret. Så tar vi litt bak her. Litt på siden og litt på kjønene. Helt! Nei, og så! Og så må vi børste litt i fjeset. Det er veldig, veldig viktig. Så børste vi litt. Ta ut flokene. Og flokene er de veldig mest irriterende! Vi må gjøre det hardt for å lage ordentlig sveis. Ok, så nå er vi ferdig. Nei, vi får så litt til. Vi gidder ikke opp det stoffet. Og dette gjør ganske vondt. Ok, nå er vi ferdig og børste. Da tenker jeg at vi skal ta litt hårspray. Ok, vi tørker oss litt. Hårspray. Hvor er den? Der, der borte. Nei, det er ikke hårkammen. Ikke hårkammen. Hårkammen kan vi bare ta vekk. Skru på korken der, ja. Kast den vekk! Det var helt fint. Så må vi bare føle oss fram. Der er skiven. Knekkebrødet. Der! Der har vi den! Yes! Så må vi ta åpen. Jeg føler ikke at dette kommer til... Eller, vi prøver. Opp! Det er sånn som vi tar ut opp. Og så... Sånn. Og så er det bare å begynne å spraye! Ok, vi tar litt i luften nå. Prøv å få litt. Spray på dere også. Veldig bra. Ok, da er vi ferdig med å spraye. Den kan bare ligge der. Så må vi pusse tenner. Eller så må vi ta body lotion. Ikke der. Nei, det er knekket. Nå har jeg veldig sittende fingre. Ok, der er body lotion. Der, ja. Har han. Åpner. Ta litt i hendene. Sånn, ja. Da tar vi og smører alt ut. Så tar vi det i fjeset. Veldig viktig at vi tar mye og godt. Litt i håret og litt på halsen. Dette går veldig fint. Og så bare skrubber vi ordentlig. Ok, da tror vi er ferdig med det. Veldig fint, jeg vet det. Oi, så må vi putte tenner. Tannkost! Der er tannkosten, ja. Så må vi... Glasset skal vi bare sette ut på bordet. Det er glasset med vannet. Så har vi tannkremmen. Jeg er veldig hvit i fjeset. Dette var ikke deilig. For å si det sånn. Men... Ok, sølv litt på bordet. Det går helt fint. Ja, det gjør det. Sølv litt på fingeren. Ja, da. Det gjør jeg hver dag. Da må vi dyppe den litt i vannet. Nei, ok, vi bommer litt. Det går helt fint. Oppi, ta vekk all tannkremmen. Ja da. Jeg tenner. Da bommer vi litt. Ja. Jeg synes det. Ja. Ja.
Du kan like, kommentere, del, og så snakker vi nå. Ha det!